Velkommen igjen til min kanal. Så hyggelig at du ser på videoene mine igjen og igjen. Jeg skal snakke om ordet igjen, for det er flere av dere som har spurt meg om hvordan vi bruker ordet igjen. Og det forstår jeg, for det kan bety forskjellige ting i forskjellige situasjoner eller kontekster. Så jeg begynner med det som er kanskje det vanligste. Det er når vi snakker om rest, det vi har i behold, eller eventuelt ekstra. Hvis du synes det er vanskelig å forstå disse ordene her, så kan du tenke på det som ekstra. For eksempel, jeg har 10 kroner igjen. Det betyr at jeg har i hånda mi 10 kroner etter at jeg har betalt. Vi har igjen litt mat fra middagen i går. Det betyr vi har litt ekstra mat fra middagen i går. Vi har igjen litt mat. Og da har vi litt ekstra mat. Har du igjen noe mat fra middagen i går? Jeg har igjen litt ris i kjøleskapet. Så kanskje jeg skal spise det i morgen. Hun har 2 uker ferie igjen. Det betyr at hun fortsatt har 2 uker ferie som hun ikke har brukt ennå. Da kan hun ta seg ferie senere, ikke sant? Har du igjen noe ferie, eller har du brukt opp ferien din? Når jeg lager denne videoen, så er det jo mai, og da er det vel vanlig at man har igjen kanskje 5 uker ferie, for ferien begynner jo ofte i juni eller juli. Men kanskje du hadde ferie i februar? Kanskje du hadde 2 uker ferie i februar? Da har du 3 uker igjen til sommeren. Og så er det det med en gang til eller tilbake. Våren er her igjen. Det betyr våren er her en gang til. Altså våren har kommet tilbake. Hvert år så har vi vår. I år kom den ganske sent, på slutten av april, men den kom igjen. Den kom tilbake. Han kommer igjen. Det betyr at han kommer tilbake. For eksempel, hvor er Øyvind? Du, han kommer igjen. Han er bare på butikken. Han kommer igjen om 20 minutter. Han kommer tilbake. Kom igjen neste uke. Det kan være for eksempel at jeg kommer til en butikk med en søknad. Jeg vil gjerne snakke med sjefen. Jeg vil søke jobb her. Og så sier jeg, kan jeg snakke med sjefen? Og sier de, nei, du, han er ikke her, men kom igjen neste uke. Kom tilbake neste uke. Samme sted eller samme måte som før. Han skal bli igjen i Oslo. Han skal være på samme sted i Oslo. Han skal ikke dra. På sommeren skal de jobbe igjen på gartneriet. Det betyr at de skal jobbe på samme måte og på samme sted. Gartneri, det er der man har planter, blomster og så videre. Ok? Kanskje noen har jobbet som sånn sesongarbeider. Og så, dere, er det da uttrykk med igjen. Det er ganske mange uttrykk med igjen. Så jeg går igjennom det. Kjenne igjen, det bruker man når man ser en person som man, er ikke det mammaen til Sara? Så går man bort til den personen, du, jeg kjenner igjen deg, er ikke du mammaen til Sara? Jo, det er meg. Hei, så hyggelig. Eventuelt så er det noen som kjenner meg igjen når jeg går i Oslo. Så hender det at det kommer noen av dere som kommer bort til meg. Hei du, er du norsklærer Karense? Jeg kjenner deg igjen. Og da synes jeg det er veldig hyggelig å hilse på dere. Så hvis du ser meg i Oslo, så bare kom bort og hils. Det er bare hyggelig. Ta igjen, det betyr 2 ting. Enten hevn, at du har gjort en dårlig ting mot meg. Da vil jeg ta igjen og gjøre det samme mot deg. Eller erstatte tap. For eksempel hvis jeg skal ha eksamen i matematikk, men ikke har lest, så har jeg mye å ta igjen. Da må jeg lese og lese og lese for å komme
Ajour. Vi kaller det for ajour. Slå igjen døra. Da sier det bam. Det er ganske hardt. Igjen og igjen, det bruker vi for repetisjon. Jeg må si dette igjen og igjen og igjen og igjen, så du husker det, ikke sant? Velkommen igjen. Det betyr velkommen tilbake. Velkommen igjen til kanalen min. Holde igjen, det betyr å være restriktiv. For eksempel, jeg må holde igjen litt på økonomien min, for jeg skal på ferie i sommer. Det betyr at jeg må ikke bruke så mye penger nå, fordi jeg skal på ferie senere. Jeg må holde igjen, være restriktiv. Se igjen, da ser du noen på nytt. Så hyggelig å se deg igjen. Bli igjen, det betyr at man ikke drar. Hvis du er på besøk hos meg, og vi har det så hyggelig, og så sier du, å, jeg må dra. Da kan jeg si, nei, nei, bli igjen, bare litt grann. Ta en kopp kaffe til. Bli igjen litt. Finne igjen, da finner jeg noe på nytt. Å, jeg fant igjen mobilen min. Jeg har lett etter mobilen i hele dag. Ok, vi har flere vi. Å ta seg igjen, det betyr å finne ny energi. Jeg skal reise på ferie, og jeg skal ta meg igjen. Det betyr at da kommer jeg tilbake med ny energi. Om igjen betyr en gang til. For eksempel, du kan spille denne videoen om igjen, hvis du trenger det. Og du kan spille den om og om og om igjen, mange ganger, hvis du har behov for det. Ok, og så står det da, jeg ser ikke, endelig hjemme igjen. Åh, det er så deilig å være på ferie, men nå er jeg endelig hjemme igjen. Borte bra, men hjemme best. Stå igjen, da står man alene. Jeg sto igjen, helt alene etter fotballkampen. Alle de andre dro, og jeg sto igjen. Det betyr jeg sto alene. Ligge igjen, det betyr at noe som ligger der. Det ligger igjen en sekk. Hvem er det sin? Hvem er det sin sekk? Det ligger igjen en sekk. Det betyr da nå. Frisk igjen. Jeg er frisk igjen. Jeg er ikke syk. Sykdommen er borte. Jeg er frisk igjen. Eller legge igjen. Det betyr å glemme eller å lagre. For eksempel, jeg glemte igjen mobiltelefonen min hos kameraten min, så jeg må dra tilbake og hente den. Eller for eksempel, jeg legger igjen denne boka her. Kan du passe på den? Jeg har allergi, så jeg er litt sånn i halsen. Jeg legger igjen denne boka her. Kan du passe på den? Om og om og om igjen, det sa jeg til dere. Repetisjon, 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 repetisjon. Legg igjen beskjed på telefonen. Hvis du ringer, og så velkommen til telefonsvarer. Vennligst legg igjen en beskjed. Da betyr det at du skal snakke etter pipetonen, ikke sant? Og bli venner igjen hvis man har kranglet og hatt diskusjoner, og så blir man venner igjen. Det er det beste. Ok, hvis du trenger, så kan du se denne videoen om og om og om igjen. Vær så god, det er opp til deg. Ha det bra, velkommen igjen!